president. Jeg tillater meg å stille spørsmålet til klima- og miljøvernministeren. Transportsektoren er en av sektorene som står for mye forurensning, støy og støvplager. Hvordan vil klima- og miljøvernministeren legge til rette for at denne sektoren kan legge om til klimavennlig drivstoff? Miljøvernminister Sundtoft. President, transportsektoren i Norge, inkludert fiske og såkalt ikke-veigående redskaper, som for eksempel traktor, står for 33% av de nasjonale klimagassutslippene, hvorav 19 prosentpoeng er utslipp fra veitrafikken. Transportsektoren påfører også befolkningen plager knyttet blant annet til lokal forurensning og støy. Lokal luftforurensning er særlig en utfordring i byområdene. For å redusere utslippene fra sektoren er det både viktig med en overgang til mer miljøvennlige transportformer, mindre transportbehov og bedre teknologien. Et av satsingsområdene til regjeringen har vært å øke drift og vedlikehold på jernbanenettet, blant annet for å få mer gods på bane i stedet for vei. Bedre standard bidrar blant annet til mer gods på bane. Jernbanetransport bruker mindre energi enn veitransport og bruker for en stor del elektrisitet. Videre ble sykkelsatsingen økt med 76 millioner til 516 millioner kroner. Flere på sykkel gir en stor helsegevinst, samtidig som det bidrar til mindre bruk av fossilt drivstoff. I Nasjonal transportplan 2014-2023 legges det til grunn at veksten i persontransport i storbyområdene skal tas med kollektivtransport, sykkel og gange. Helhetlige bymiljøavtaler er presentert som en ny samarbeidsform i Nasjonal transportplan, som skal bidra til å nå nullvekstmålet i de 9 største byområdene. En videre omlegging til mer klimavennlig drivstoff, som elektrisitet og biogass, vil bidra til å redusere miljøproblemene i transportsektoren. Det er allerede på plass flere virkemidler som har stimulert til miljøvennlig drivstoff, som avgiftssystemet og omsetningskrav til biodrivstoff. Vi har sett en positiv utvikling de senere årene innen denne sektoren. Det har særlig vært en betydelig økning i salg av elbiler. Elbiler er klima- og miljømessig gunstig ved at de ikke har direkte utslipp av CO2, NOx og partiklene, men de bidrar midlertid til støy og lokal luftforurensning via dekkene. I februar hadde elbiler en markedsandel på hele 12% av nye personkjøretøy. For nye personbiler er det gjennomsnittlige CO2-utslippene redusert med 16 gram per kilometer fra februar i fjor til februar i år. I klimameldingen ble det satt et mål om at nye personbiler ikke skal slippe ut mer enn 85 gram CO2 per kilometer i 2020. Som det fremgår av den politiske plattformen vil regjeringen foreta en helhetlig gjennomgang av kjøretøy- og drivstoffavgiftene, for å stimulere til en mer moderne og miljøvennlig bilpark. Vi skal også utarbeide krav om at alle nye offentlige kjøretøy, alle nye drosjer, ferger, rutebåter og dieseltog benytter lav- eller nullutslippsteknologi når teknologien tilsier det. Så infrastruktur er også avgjørende for å få til omlegging til mer klimavennlig drivstoff. Nordås. President. Jeg takker ministeren for svaret, og er enig i at det er mye som har gått i positiv retning, som det har vært sterk støtte til både i det politiske miljøet og i befolkningen for øvrig. Det ser vi blant annet elbilsalg som har økt voldsomt. Men samtidig så ser vi noen utfordringer fremover, og jeg tenker også litt på sjøtransport, som det er egentlig et tverrpolitisk ønske om å styrke og få mer vare over på sjø, i stedet for å ha det på veien. En utfordring som jeg møter, det er at man peker på at svoveldirektivet som ble innført som et klimavennlig tiltak, kan føre til at man faktisk svekker konkurransekraften til sjøtransporten. Og da blir mitt spørsmål, hvordan kan vi finne tiltak som både er klimavennlig og som styrker konkurransekraften til i dette tilfellet sjøtransport, for det vil jo være et viktig klimaperspektiv å få flere varer over på sjø og ikke på vei. Statsråd Sundtoft. President, som jeg sa i mitt første svar, så vet vi at transportsektoren står for veldig stor andel av klimagassutslippene. Vi vet vi har en utfordring på å få ned for redusert med 8 tonn frem til 2020. Vi må gjøre alt hva vi kan også for å få mer gods fra vei til sjø, og vi må se på en helhetlig innretning av avgiftspolitikken for å få det til.
President, i tillegg så ser vi jo at det er store utfordringer knyttet til byene våre, særlig storbyene, med kø, med utfordringer i forhold til at mange reiser samtidig til samme tidspunkt gjerne. Og det er både et trafikalt problem, det er utfordring i forhold til klima, det er et støyproblem, og mange blir dårlig av støvet. Det er viktig å investere i kollektive løsninger som både den forrige regjeringen gjorde, og som jeg ser at den nye regjeringen har tenkt å gjøre. Men et tiltak som i tillegg kan fungere, særlig i kombinasjon med investering i kollektive løsninger, er jo å innføre køprising. Vil klima- og miljøvernministeren anbefale det som et av tiltakene? Statsråd Sundtoft. President, som det er vedtatt i Nasjonal transportplan, så skal vi ta trafikkveksten i storbyområdene med kollektivtransport, sykkel og gange. Køprising er et verktøy som fungerer, men det er viktig for denne regjeringen at det er lokalpolitikerne selv som velger hvilke verktøy de vil bruke. Men vi kommer til å sette krav til resultater for å få midler i bymiljøavtalene. Vi må sammen gjøre en innsats for å flytte trafikken over til kollektivtransport, gange og sykkel. Men det er et viktig prinsipp. Det er det lokale selvstyret som fungerer, og det er lokalpolitikerne som selv skal velge hvilke verktøy de vil bruke. Men vi skal betale for resultater her.